Velkommen til Kulturhus i Arendal og til årets store utdanningsdebatt. Og litt fakta i starten her. Befolkningen i Norge har aldri vært bedre utdannet enn nå. Flere fullfører videregående opplæringen, og andelen som tar høyere utdanning har steget jevnt de siste tiårene. Men likevel da, så øker forskjellene i samfunnet. Og spørsmålet som vi stiller her i dag på denne utdanningsdebatten, det er: kan skolepolitikken utjevne sosiale forskjeller? Og er dette skolenes og lærernes oppgaver? Det er Arendalsuka i samarbeid med Utdanningsforbundet, NOVA og NTNU som arrangerer denne debatten. Jeg heter Erik Åsheim. Velkommen til alle sammen. Og før vi slipper til panelet her, så dette er en utdanningsdebatt, så må vi sitte litt på skolebenken og ha litt fakta i bunnen her. Vi skal møte først et par forskere som skal gi oss litt bakgrunn for det vi skal snakke om, nemlig sosiale forskjeller. Og den første vi skal møte, han heter Anders Bakken. Han er forsker ved NOVA. Han har forsket på norsk ungdom siden midten av 1990-tallet. Han er sosiolog. Og nå skal Anders Bakken fortelle oss litt mer om forskjeller etter sosial bakgrunn, så vi vet litt mer hva vi snakker om. Vær så god, Anders Bakken! Takk for det. Det er nå gått nesten 50 år siden Gudmund Hernes og Knut Knudsen publiserte en offentlig utredning som fikk navnet Utdanning og ulikhet. De to sosiologene kunne slå fast at både skoleprestasjoner og motivasjon for videre utdanning varierte betydelig med den sosiale bakgrunnen til elevene. Deres konklusjon var at det var ressursene i familien som var de aller mest avgjørende for å forstå de variasjonene som man fant mellom 1970-tallets grunnskoleelever. Mens de ressursene som skolen satte inn, de hadde mye mindre virkning, og at de samlet sett ikke klarte å demme opp for det elevene var utstyrt med hjemmefra. Siden den gang så har utdanningssystemet gjennomgått enorme forandringer. Blant annet har man gjort mye av det Hernes og Knudsen anbefalte å gjøre, og sette inn tiltak langt tidligere i livsløpet. Alle barn går nå i barnehage, og det har nå gått 25 år siden at barna våre startet på skolen som 6-åringer og ikke 7-åringer. Samtidig så er det gjennomført mange omfattende innholdsreformer i skolen, som alle, i hvert fall som et bakteppe, har hatt med dette med å redusere sosiale forskjeller. Men til tross for alle disse endringene, så er det fortsatt slik at familien du kommer fra, den betyr svært mye for hvordan barn og ungdom gjør det i skolen, og hvor lang utdanning de ender opp med. Studiet viser at familien fortsatt betyr langt mer enn hvilken skole elevene går på. Og for å illustrere hvor store disse forskjellene er: i fjor så delte norske lærere ut 5000 seksere i matematikkstandpunkt til de elevene som gikk ut av grunnskolen. Av de 5000 så var det 4300 som gikk til elever der foreldrene deres har høyere utdanning. Altså nesten 9 av 10 seksere gikk til elever hvor foreldrene hadde høyere utdanning. Og motsatt, rundt 8 av 10 av alle enerne som lærerne delte ut, det gikk til elever der foreldrene ikke har utdanning fra universitet eller høyskole. Matematikk er blant de fagene der de sosiale forskjellene er størst i norsk skole, men sett under ett så får altså elever med høyt utdannede foreldre, de får i gjennomsnitt over en karakter bedre i alle fag, sammenlignet med de med lavest utdannede foreldre. Og da har vi ikke tatt med at faktisk så mange som 12% av elevene som har foreldre med den laveste utdanningen, de får ikke nok karakterer til at de får såkalte grunnskolepoeng. Og grunnskolepoengene er det som er de viktigste kriteriene som elevene bruker for å søke seg inn til videregående. Men hva handler sosial ulikhet i skolen om? I bunn og grunn så handler det om at elever kommer til skolen med veldig ulik bagasje hjemmefra, og at elevene dermed har veldig ulike forutsetninger for å nå de målene som skolen setter for elevene sine. Effekten av sosial ulikhet i skolen, det er at det påvirker hvordan goder og byrder fordeles senere i livet. På så ulike områder som helse og livskvalitet, inntekt og formue, men også tillit til samfunnsinstitusjonene.
Og selv om Norge på mange måter har vært forskånet for de mest groteske formene for sosial ulikhet, så det også i Norge dokumentert tydelige sammenhenger mellom foreldrenes sosiale posisjon på alle disse områdene. Sånn rent stilistisk så det altså dette som skolen har å handskes med. Bagasjen som elevene blir utstyrt med hjemmefra, den inneholder en mengde ressurser som gir elever ulike forutsetninger for å tilegne seg altså den kunnskapen som skolen har som mål å gi de unge. Og disse ressursene det handler om veldig mange ulike ting, er veldig sammensatt. Alt fra hva slags faglig kunnskap foreldrene har i skolen, hvor engasjert de i barnas skolegang, hvilke forventninger de har til barna, men også handler det om foreldres økonomi og hvor de bor og hvordan de bor. Også språklige, biologiske og psykologiske forutsetninger viktige faktorer. Og sosial ulikhet handler altså om å kompensere sosial utjevning, mener jeg. Det handler altså om å kompensere for den ulikheten. Og det jo en veldig krevende oppgave som skolene står overfor og lærerne står overfor. Og trolig det nesten på mange måter en nesten umulig oppgave. Og det i hvert fall ingen land som jeg kjenner til hvor familiebakgrunn ikke har noe å si for elevenes resultater i skolen. Og en av grunnene til at det betyr så mye, det at ulikhetene de oppstår gjennom hele utdanningsløpet. For hver overgang så det slik at vi kan dokumentere at familiebakgrunn den har betydning for om man går videre eller om man stopper opp for eksempel. Selv når vi sammenligner elever som har de samme karakterene, så det nesten alltid slik, i hvert fall større sannsynlighet, for at de som har foreldre med lang utdanning, de ofte velger seg videre i systemet. Så dette viser jo på mange måter hvilke utfordringer skolen har med tanke på sosial utjevning. For 10 år siden så var jeg med på å evaluere innføringen av kunnskapsløftet i grunnskolen. Vi analyserte hvordan karakterene til ungdomsskoleelever varierte etter foreldrenes utdanningsnivå og inntekt. Og det som var konklusjonen vår den gang etter at kunnskapsløftet hadde bare fått lov til å virke noen år, det var at vi så økende karakterforskjeller knyttet til foreldres utdanning og inntekt etter at kunnskapsløftet ble innført. Og vi var ganske bekymret for at politikerne den gangen hadde innført et skolesystem som i enda større grad enn tidligere var tilpasset de som vokser opp i familier med mange av de ressursene som skal til for å lykkes karaktermessig i skolen. Men hvordan har det så gått hvis vi ser det siste 10-året? Vi kan få et visst inntrykk av dette gjennom å se på de data som SSB legger ut på sine hjemmesider. Den røde linjen her den viser grunnskolepoengene gjennomsnittlig til elever som har foreldre på masternivå, mens den blå den viser karakterene for de som har foreldre på grunnskolenivå. Og det vi ser at for begge disse gruppene så øker karaktersnittet i hele denne perioden. Men hvis vi går litt nærmere og ser på forskjellene her, så vil vi se at de siste kanskje snart 10 årene så har forskjellene blitt noe mindre. Vi skal være litt forsiktige med å entydig konkludere med at dette betyr at nå skolen i ferd med å utjevne sosiale forskjeller. Fordi denne figuren her ikke viser, det blant annet det at det mange av elevene som ikke får grunnskolepoeng. Og det veldig sosialt skjevt fordelt, og det også noe som øker i skolen hvor mange som ikke får karakterer. Men ser vi videre på andelen som har fullført videregående, så ser vi faktisk noe av de samme mønsterne. Vi ser at de elevene som har foreldre med masternivå, de har et veldig høyt nivå i hele perioden, rundt 90%. Mens de som har foreldre med grunnskolenivå, vi ser at det rundt halvparten som fullfører videregående innen 5-6 år. Men her ser vi også at det ser til å være antydninger til mindre forskjeller i løpet av den siste tiden. Så selv om det altså tendenser til mindre forskjeller, så det viktig å være klar over hvor store forskjellene fortsatt Det fortsatt veldig mye som gjenstår. Og jeg i hvert fall tenker at det greit å konkludere med at sosiale forskjeller de reproduseres i skolen, og det til tross for alle disse store utdanningsreformene som har funnet sted siden Hernes og Knudsen gjorde sin utredning for nesten 50 år siden. Men hvordan forskjellene ville sett ut uten alle disse tiltakene? Det liksom drømmesituasjonen for en forsker å prøve å finne ut av det. Men det nesten en umulig oppgave å svare ordentlig fornuftig på. Men vi kan ikke se bort ifra, tenker jeg likevel, at noen av disse tiltakene kan ha bidratt til å gjøre forskjellene mindre i norsk skole enn de ellers hadde vært. Mens kanskje andre tiltak eller andre ordninger i skolen kan bidra til å forsterke eller reprodusere forskjeller.
For eksempel at vi i den norske skolen vektlegger nærmiljøprinsippet og prinsippet om at elever ikke skal deles inn etter prestasjoner. Det trekkes gjerne fram i internasjonal forskning som noe som er viktig for å forsøke å utjevne forskjeller. At elever ikke skal ta klasser om igjen, sånn som man gjorde, det lenge siden vi gikk bort fra det. Det også noen land som har sånne ordninger, der ser man at det større sosiale forskjeller. Desto tidligere man ber elever om å gjøre utdanningsvalg, desto større viser også internasjonal forskning at det bidrar også til mer sosiale forskjeller. Og i Norge så det jo først når de 16 år, de skal velge videregående, at de viktige valgene skjer. Så det tenker jeg altså bra. Og at vi har også ordninger som lånekassa, det tenker jeg en veldig viktig forklaring på for eksempel at så mange med innvandrerbakgrunn i Norge har tatt høyere utdanning. Men så det også det at vi gir altså karakterene, det jo noe som vi har bestemt oss for at det noe som skal telle i skolen. Vi gir alle de som har de beste karakterene, de får det første retten til å velge utdanning på ulike nivå. Og det kan være en forsterkende mekanisme, all den tid karakterene så veldig ulikt fordelt i skolen. Et aller siste poeng, og selv om dette en debatt om utdanningspolitikk, så vil jeg også utfordre politikerne at en debatt om utjevning i skolen, det må også ta inn over seg at ulikhet også påvirket av det som skjer utenfor skolen. Å legge til rette for gode oppvekstmiljøer og for at alle barn og unge som ønsker det skal kunne delta på fritidsaktiviteter, det tenker jeg også vil kunne ha betydning for ulikheter i skolen. Også innrette boligpolitikken på en måte som hindrer at de rike i stadig større grad kan bosette seg i gyldne ghettoer. Det også kan være viktige tiltak å diskutere i en skolepolitisk debatt. Takk for meg. Anders Bakken, takk skal du ha, og vi skal fortsette med en liten mini-forelesning her. Nå skal vi møte Ingvild Bjordal, som jobber ved Institutt for lærerutdanning ved NTNU. Hun har blant annet utdanningspolitikk som et av sine spesialområder, og i fjor så var hun med å skrive en bok som heter «Fra fellesskole til konkurranseskole», som kom ut da i 2021, og vi har bedt Ingvild å snakke litt om premisser og virkemidler for sosial utjevning i skolen. Vær så god! Hei alle sammen. Noe av det som kjennetegnet den norske skolemodellen er vektlegginga av en inkluderende fellesskole som et sentralt virkemiddel for å motvirke sosial ulikhet. I motsetning til land med sterkere innslag av private alternativ og systemer for tidlig sortering av elever til ulike skoleløp, så har en sterk offentlig skole der elever med ulike bakgrunner, interesse og evne kan følge hverandre i et felles skoleløp vært prioritert. Politisk så har dette vært forsøkt ivaretatt gjennom en restriktiv privatskolelovgivning, gjennom nærskoleprinsippet som har sikret elever sin rett til å gå på nærmest offentlig skole sammen, og gjennom et lovfestet prinsipp om tilpasset opplæring og et forbud mot å skille ut elevgrupper i skolen basert på sosial og etnisk bakgrunn, kjønn eller akademiske ferdigheter. Samtidig som denne type sentral regulering har kjennetegnet den norske fellesskolemodellen, har den utdanningspolitiske tilnærmingen til sosial ulikhet også endret seg med tiden. På begynnelsen av 2000-tallet så ble mål- og resultatstyring, fokus på grunnleggende ferdigheter og en større ansvarliggjøring av lærere for elevens resultater fremhevet som nye sentrale virkemidler for å styrke skolens evne til å virke sosialt utjevnende. I tillegg ble friere skolevalg fremmet som et virkemiddel som både kunne bidra til å fremme bedre kvalitet, motvirke segregering samt sikre sterkere brukerorientering. Mens både mål- og resultatstyring og forsterket valgfrihet for den enkelte har vært ment å styrke skolens evne til å motvirke sosial ulikhet, så finnes det etter hvert en del forskning som viser problematiske sider ved denne type styringsvirkemidler. Da særlig relatert til hvordan det påvirker læreres rammevilkår for å jobbe med inkludering. Og i et nylig avsluttet forskningsprosjekt, der jeg og kollega Cecilie Haugen ved NTNU har sett på hvordan lærere og skoleledere i grunnskolen selv erfarer å forholde seg til mål- og resultatstyring og fritt skolevalg, så belyser vi noe av det som er blitt fremhevet som utfordrende, men også hva det er som gjør at politikk ikke nødvendigvis virker etter intensjonen. Jeg skal vise dere to forhold som fremtredende i vår forskning.
En av de utfordringene som blitt dokumentert av andre, og som vi finner i vår materiale, at til tross for at mål- og resultatstyring har vært ment å øke det lokale handlingsrommet og stimulere til bedre og mer lokalt tilpasset opplæring, så har denne type styring i flere tilfeller heller vist seg å virke motsatt og heller bidra til en mer ensrettet praksis. I vår forskning så finner vi at dette relatert til at systemer for å dokumentere og rapportere elevens læringsutbytte innenfor utvalgte fag og ferdigheter har fått så stor plass i skolen at det har gjort det vanskelig for skoleledere og lærere å prioritere de deler av læreplanen som elevene ikke vurderes i. Og dette med den konsekvens at aktiviteter, fag og prosjekter som ikke måles velges bort. Samtidig så viser vår forskning til det at skoler og lærere ansvarliggjøres for elevens resultater har bidratt til et sterkere press på å implementere standardiserte metoder som er vist å gi effekt i undervisningen. Altså metoder som er utviklet av eksterne aktører utenfor skolen og som gir detaljerte føringer for hvordan for eksempel jobbe med lese- og skriveopplæring eller klassemiljø. Så heller enn å stimulere til økt lokalt selvstyre og til mer tilpasning og varierte undervisningspraksiser, så erfarer lærerne at mål- og resultatstyring heller har bidratt til å innsnevre handlingsrommet, men også læreplanen og den pedagogiske praksisen. Dette utfordrer lærernes betingelser for å differensiere undervisningen og tilrettelegge for elever med ulike behov, interesser og forutsetninger. Og for barna så innskrenker det muligheten for å mestre på ulike arenaer og innenfor ulike kunnskapsområder. En annen utfordring som dokumentert at introduksjon av fritt skolevalg har bidratt til å forsterke forskjeller i skolen. I vår forskning, der vi har sett på hvordan lærere og skoleledere i grunnskoler i Oslo har erfart denne inntaksordningen, finner vi at det å legge til rette for at foreldre fritt kan velge mellom skoler, har åpnet for en konkurranse som har skapt store ulikheter mellom skoler, både når det kommer til elevsammensetninger, men også når det kommer til deres institusjonelle betingelser. Konkret så ser vi for eksempel at fritt skolevalg kan bidra til en polarisering mellom skoler langs sosiale og etniske skillelinjer, eller det skolelederne og lærerne i Oslo omtaler som brune og hvite skoler, der skoler med høy minoritetsandel blir mindre attraktive og får lavere rekruttering enn skoler med mer blandet elevgruppe. Dette bidrar til at elevsammensetningene i skolene blir mer homogen, og at elever med etnisk minoritetsbakgrunn og elever fra lavinntektsfamilier konsentreres i enkelte skoler. Dette vanskeliggjør, ifølge lærerne, å jobbe med sosial integrering mellom grupper. Samtidig så får det også betydning for skolens pedagogiske rammevilkår og deres ressurser. Dette er relatert til at fritt skolevalg bidrar til en skjevfordeling av ressurser, der skoler som ikke rekrutterer elever blir stående i en uforutsigbar økonomisk situasjon, som påvirker deres muligheter for å investere i læringsmateriell, i ansatte og da iverksette utviklingsarbeid. Og dette med den konsekvens at de skolene som trenger det mest, får svekket sine pedagogiske og ressursmessige rammevilkår. Og mens skolens potensiale så bidra til sosial utjenning er relatert til en rekke andre forhold enn det som jeg har vist det her. Og for eksempel, som Anders Bakken sa, ikke kan ses uavhengig av for eksempel hvordan sosial- og boligpolitikk påvirker ulike skoler sitt elevgrunnlag, så viser vår forskning at skolens rammebetingelser er av avgjørende betydning for lærere og skoleledere sine muligheter for å realisere politiske målsetninger om sosial inkludering, om tilpasset likeverdig opplæring og det å bygge sosiale fellesskap. Skolens evne til å bidra til sosial utjevning kan i så måte ikke alene knyttes til enkeltlærere eller skoleledere sin innsats eller ferdigheter, men må ses i sammenheng med de rammefaktorene som de jobber under. Takk for meg. Her var det mye, mye viktige fakta. Takk skal du ha, Ingvild Bjordal. Og dere, da har vi fått litt faktaboks, slik at vi kan ønske det kloke panel velkommen. Og da er det en glede å aller først si velkommen til Steffen Handal, leder av Utdanningsforbundet.
Tonje Brenna, kunnskapsminister, Arbeiderpartiet. Fra Høyre så har vi stortingsrepresentant Margrethe Hagerup. Velkommen. Og fra SV så har vi stortingsrepresentant Freddy Øvstegård. Og fra Venstre har vi partileder Guri Melby. Og aller sist, som helt uavhengig og 100% nøytral, så har vi Shazia Majid, politisk kommentator i VG. Velkommen, kjære panel. Nå skal vi holde på til frem til klokka slår hel. Nå står det stille. Det er fire, ja. Takk skal du ha. Det er godt, ja. Det er godt. Vi har en kunnskapsminister som kan klokka. Følg med i timen. Det er slik, Steffen Handal, leder i Utdanningsforbundet, at dere, Skolenes Landsforbund og Norsk Lektorlag, er nå i streik. Så du er også streikegeneral her nå. Du har ikke på deg streiketeskjorten, men på den så står det: skal dere satse på elevene, så må dere satse på lærerne. Ja. Bra slagord, eller? Bra slagord. Ja. Så det er altså en bedre skole dere streiker for, ikke høyere lønn til lærerne? Begge deler. Altså, det henger sammen. Vi er i en situasjon med stor lærermangel i dette landet, og jeg har vært med en stund nå. Vi har jo prøvd veldig mye. Vi har prøvd rekrutteringskampanjer, vi har lagt lærerutdanningen på masternivå, vi har satset på videreutdanning, vi har gjort nesten alt, bortsett fra å forsøke lønn som virkemiddel, både for å rekruttere og beholde. Og altså, vi kan ikke ha en arbeidsgiver som ikke satser på lærerne. Altså, i 6 år så har de gjort oss til lønnstapere, og også på lang sikt har de gjort det. Det må jo være utrolig frustrerende for de nasjonale politikerne å se på at de har en arbeidsgiver som behandler lærerne, Norges viktigste yrkesgruppe, på den måten der. Det står seg ikke, altså. Og vi skal ikke ha en runde på for og mot streiken, Tonje. Nå ble du glad for det, tenker jeg. Og KS er heller ikke her. Men til, altså, hvordan, ikke sant, det er noe med å linke det dere streiker for, ja, også inn til dagens tema. Ikke sant? Og det som jo er overskriften, er det skolenes og lærernes oppgave å utjevne sosiale forskjeller? Er det en del av jobben? Jeg tror hvis du hadde spurt lærere, så hadde veldig mange svart at ja, det ser jeg på som en viktig oppgave. Men det er interessant, for når du leser i de politiske dokumentene, måldokumentene, så er det faktisk ikke det som står der. Så jeg tror dette er liksom, det er noe usagt rundt dette, og jeg tror vi egentlig har liksom trodd at skolens mandat var dette, uten at det faktisk er det. Og jeg synes det er veldig interessant å diskutere dette, nettopp fordi vi har vært gjennom en stor læreplanrevisjon, hvor norske politikere egentlig hadde anledning til å si at ja, dette er noe av det viktigste skolen skal jobbe med. Det har de ikke gjort. Og da er jo spørsmålet, er det skolens oppgave? Og er det en rimelig oppgave å tillegge lærerne og skolen? Det ble det jo svart på av forskerne. De kanskje mener at det vil være en for drøy oppgave for skolen å løse. Og det mener du også? Ja, jeg er enig i det. Altså, norsk skole er jo et vellykket prosjekt. Ikke sant? Vi har satset på tilgang. Vi har jo gitt alle barn og unge tilgang til en felles skole der alle skal møtes, gå sammen, få en felles referanseramme, så at vi kan utdanne fremtidens borgere. Og det har vi gjort i fellesskap, alle med. Det tror jeg har vært en suksessformel, eller det har jo vært en suksessformel. Du hørte jo innledningen din, ikke sant, hvordan dette har gått. Det er veldig bra. Men det å tro at skolen skal motvirke all den ulikheten som blir bygget utenfor, gjennom boligpolitikk, skattepolitikk og så videre, det tror jeg er en, ja, det er for drøyt å forvente det av skolen. Så du mener at det nærmest er en politisk ansvarsfraskrivelse? Vil du gå så langt? Jeg så at Raymond Johansen skrev i Aftenposten for cirka et halvt år siden at en av skolens viktigste oppgaver var å utjevne sosial ulikhet. For det første er det ikke det, og det kan vi rett og slett ikke. Vi kan ikke levere på det. Det er ikke mulig. Da må vi ha hjelp utenfra med politikere som virkelig vil motvirke sosial ulikhet på andre områder. Da er det lettere å få det til, da. Ja, Tonje Brenna, kunnskapsminister, Raymond Johansen, byrådsleder i Oslo fra Arbeiderpartiet, han sa at det er skolenes oppgave. Men å gi skolen ansvar for sosial utjevning, er ikke det litt drøyt å si?
Altså, alle problemer vi har i samfunnet, uansett hvor de stammer fra, kommer jo til uttrykk i våre klasserom. Men det betyr jo ikke det samme som at skolen skal løse alle de problemene alene. Og jeg er enig i det resonemanget Steffen har egentlig, om at dette må løses med veldig mange forskjellige typer politiske virkemidler. Det handler om økonomisk politikk, det handler om skatt, det handler om om du har jobb eller ikke, det handler om veldig mange andre politiske områder i tillegg til utdanning. Samtidig så vet vi jo at utdanning er nøkkelen til en rekke andre bestanddeler i et liv som kan gjøre livet mer eller mindre godt for folk å leve. Du må ta utdanning for å få jobb. Du må ha jobb for å ha økonomisk sikkerhet. Vi vet at folk som har tilknytning til arbeidslivet er friskere, lever lenger. Ikke sant? Det er en rekke goder du får tilgang på ved å ta utdanning. Og derfor er det jo unektelig en veldig sterk forbindelse mellom utdanning og det å jevne ut sosiale forskjeller. Men det forteller oss jo også, egentlig, akkurat det som Steffen startet med, at dette kan jo ikke skolen løse alene. Og jeg tror jo egentlig, når vi sitter og har gode samtaler om dette temaet, at alle er enige om det. Det er ingen som mener at vi skal peke på skolen og si dette må skolen håndtere selv. Men til spørsmålet til denne debatten, nemlig kan skolen utjevne sosiale forskjeller, så er jo egentlig svaret ja, komma, men ikke alene. Og det tror jeg bare vi må erkjenne når vi diskuterer hva som skal til for at folk skal kunne leve gode liv, ha trygg jobb, ha orden i egen økonomi, ha orden på helsa si. Utdanning er nøkkelen som gir deg adgang til de godene, og det må vi politisk anerkjenne. Og det tror jeg skolen fullt ut anerkjenner, fordi alle vi som er opptatt av utdanning vet hvor viktig utdanning er for folk. Men Steffen, du opplever at lærerne føler det presset, at det er et ansvar de liksom har litt også, ja, det blir jo, på skolerne. Ja, politikerne sier det jo hele tiden, at det er en av skolens oppgaver. Og sånn, så vi følger med. Men er det ikke litt ordkløveri også her? Ikke sant? Altså, vi er enige med at en god skole Nei. Vil jo føre til at, det sosiale, at man gjør noe med sosiale forskjellene. Ikke sant? Ja, men en god skole er bra for alle. Ikke sant? Så vi må ha en god skole som er bra for alle. Og vi må gjøre alt vi kan for at hvert enkelt barn skal lykkes. Ikke sant? Det er vi enige om. Og tilpasset opplæring, nå er jo det blitt litt sånn, nesten et skjellsord noen steder, fordi at det har blitt mistolket så fælt, men det å legge til rette for hvert enkelt barn, det er viktig. Det er ingen som sier at det ikke er viktig, men det å tro at du skal få alle til å nå det samme målet, uavhengig av sosial bakgrunn, det går ikke an. Og derfor bør politikerne tenke seg nøye om når de bruker den type formuleringer. Og det er i hvert fall skummelt hvis man bruker dette som en sovepute og tenker at nei, alt det andre vi burde gjøre, det gjør vi ikke. Vi liksom skylder på skolen. Og så har jeg lyst til å legge til én ting. Fordi at det er sånn at i utdanningspolitikken så kan man også bidra til å forsterke sosial ulikhet. Og det kom veldig klart fram fra forskerne. Hvis du segregerer tidlig, lar elevene velge tidlig, eller hvis du bruker systemer som karakterbasert opptak, så kan du forsterke sosial ulikhet, og det må vi jo ikke gjøre. Så det er en del politikere her som burde gå litt i seg selv også. Ja, Margret Hagerup fra Høyre, jeg vet ikke om du skal gå litt i deg selv, men hva tenker du om skolens rolle når det gjelder sosial utjevning? Nei, jeg tror skolen har en stor rolle. Når det rundt 60 000 førsteklassinger som går inn skoledøren for første gang nå, så ville det jo vært en liksom fallitterklæring å si at ikke skolen skal prøve å gjøre noe med dette her. Og at en uavhengig av bakgrunn og hvor en bor skal få en best mulig skole. Og det handler jo om kunnskap, og det handler om kvalitet. Og der er det jo lærerne som er den aller viktigste faktoren inne i klasserommet. Så er det jo selvfølgelig vi som foreldre og andre ting som betyr noe. Men for at eleverne skal lære blant annet grunnleggende ferdigheter, som en ser i norsk arbeidsliv i dag, at ganske mange sliter med for at de fikk ikke med seg det gjennom skoleløpet, som sørger for at de havner utenfor i arbeidslivet. Så hvis ikke vi sørger for at ungene får med seg dette, så vil de ha utfordringer senere, og det er jo en direkte sammenheng mellom manglende grunnleggende ferdigheter og frafall i videregående senere. Så tror jeg at lærerne står ikke alene i klasserommet, det er sterke profesjonsfellesskap, vi må satse på de. Vi hadde jo en veldig bra ordning som handler om lærerspesialister, som handler om å utvikle seg som lærer i skolen. Den har regjeringen nå skrotet. De har ikke kommet opp med noe nytt. For vi må jo styrke disse profesjonsfellesskapene. Og jeg tror også vi snakker for lite om forskjell mellom skoler. Det er enorme forskjeller innen de kommuner og imellom kommuner i hvilke tilbud ungene våre får. Alle betaler den samme skatten for å sende ungen sin, og alle foreldre har samme forventningene. Men det er noe som skjer der, og det er mye å lære av de som gjør noen gode grep. Oslo-skolen kommer sikkert tilbake til det, men det er jo et strålende eksempel. De klarte å løfte elever med svake forutsetninger og bedre forutsetninger. De løfte samtlige, men det kommer jo ikke av seg selv. Det var kvalitet og bevisst ledelse og god styring på alle nivå, og ikke minst samhandling.
Tony, vi må bare sånn, innom lærerspesialisten. Altså, da det ble lansert av den forrige regjeringen, så var det jo mange som syntes at dette var en veldig god idé, og så plutselig er det en dårlig idé. Nei, altså, lærerspesialistordningen hadde sine sider som absolutt hadde gode kvaliteter, så var det et prosjekt som uansett skulle avsluttes. Vi bare avsluttet det ett år tidligere. Så det er jo grenser for liksom... Men da synes du ikke det var så god idé da, siden det avsluttet tidligere. Nei, men det er grenser for hvor dramatisk dette er, selv om den sikkert hadde positive sider, så har vi sagt at vi skal lage en ny ordning sammen med partene. Det kommer vi til å gjøre. Men jeg har bare lyst til å legge til i tillegg, fordi jeg følger egentlig resonemanget til Steffen veldig langt, ja. Og det er klart, hvis skolen selv opplever at alle peker på de og sier «fiks dette», så er det et problem. Det skal vi ta alvorlig. Og det opplever lærerne. Det sier jo Steffen. Jo, jo. Og da sier jeg, da skal vi være enda tydeligere på at her er det veldig mange ulike politiske virkemidler som må virke sammen. Men så, liksom, en utfordring til oss alle. Vi må jo også være ærlige på hvilke politiske beslutninger som kan forsterke forskjellene i skolen, som Steffen er inne på. Da må vi sørge for at vi ikke privatiserer skolen ytterligere. De siste 10 årene har det i måneden blitt lagt ned 3 offentlige skoler og etablert 1 privatskole hver måned i 10 år. Det endrer hvordan utdanningssystemet vårt fungerer. Det kommer ikke til, det tar ikke forskjellen ned, tvert imot. Det selekterer og segregerer tidligere. Så det er et sånt grep, og det må vi være ærlige om. Det knyttes også til sosial ulikhet. Vi har de siste årene hatt, som Ingvild også viste her, stadig mer sånn detaljert målstyring av skolen. Hvis det gjør at det står i motsats til godt pedagogisk opplegg, at flere kan lære mer, så må vi også være ærlige på at det er dårlig for utjevning av sosiale forskjeller. Så liksom hele skoledebatten må dreies både på den måten at vi inviterer alle sektorer med til å jobbe mot sosiale forskjeller, slik at ikke lærerne står alene, men også må skolen være ærlig på at disse tingene, de er faktisk til hinder for sosial utjevning, og jeg mener også en del partier har ført en politikk som har forsterket dette veldig de siste årene. Og til deg, tidligere kunnskapsminister Guri Melby, la oss bare gripe fatt i akkurat det med flere privatskoler, ikke sant? Altså, siden 2013 så har tilskuddet til private skoler gått fra 3,5 milliard til 6,2 milliarder i 2021, ikke sant? Altså, det er ganske mye av offentlige penger som går da til private skoler, og ikke sant? Og kan ikke det bidra til enda større forskjeller? Det er i hvert fall veldig tidlig å konkludere med at det gjør det. Veldig mange som den veksten består av er jo typisk småskoler på bygda i Norge som legges ned av kommunestyret i den kommunen. Og så oppretter da foreldre, kanskje drevet av en annen gruppe, en privatskole i stedet. Jeg er litt usikker på om disse små bygdeskolene skaper veldig store sosiale forskjeller. Det mener jeg i hvert fall at vi trenger mer forskning for å kunne påstå. Og så har jeg lyst til å ta tak i en ting, fordi at... jeg mener, åpenbart så er det sånn at det å ha en felles offentlig skole som er gratis for alle, det er bra for mer sosial mobilitet, for like muligheter i samfunnet vårt. Du kunne bare tenkt deg liksom, den motsatte situasjonen, at det var sånn at de rike hadde råd til å liksom, betale for noen egne skoler, og så hadde vi resten måtte gått på noen andre skoler. Da hadde vi åpenbart sett større sosiale forskjeller. Det mener jeg er liksom no-brainer. Og så er det å liksom på... Altså, det er jo noen skoler som lykkes bedre enn andre med å gi like muligheter til barn. Da. Men så er det som Steffen sier, de gode skolene de er ofte også veldig bra for de elevene som har foreldre med høy utdanning og ressurser. Men det som jeg synes er litt interessant er jo at i Norge så har vi jo særlig ett fylke som har utpekt seg i mange tiår med å levere gode resultater på tross av at foreldrene ikke har spesielt høy utdanning, og det er Sogn og Fjordane. Sånn i utdanningsnivå og også inntektsnivå så er Sogn og Fjordane ganske sammenlignbart med både gamle Nord-Trøndelag fylke og gamle Hedmark fylke. Nord-Trøndelag og Hedmark var liksom alltid i bunnen av statistikken når det gjaldt fullføring og karakterer. Sogn og Fjordane har ofte vært i toppen av statistikken. Jeg tenker at det har åpenbart ikke bare med skole å gjøre, men det er likevel ganske mange faktorer som peker på at skole og utdanning er en viktig grunn da, til at vi har større likhet da, i det fylket. Så det betyr jo åpenbart noen ting, hvordan skolen er, både på liksom, hva slags type profesjoner har vi inn i skolen, hvordan satses det på lærere, hvordan satses det på kompetanseheving, hvordan styres og ledes skolen. Så det å se litt enda mer på, altså ja, Oslo-skolen er veldig omstritt, men det er samtidig vanskelig å bestride det faktum at Oslo har i større grad greid å løfte mange elever med svake resultater enn det andre fylket har gjort. Hva er det som gjør at man har lyktes med det? Det er kjempespennende, fordi at det kan gi oss
noen svar på hva vi bør satse mer på. Sogn og Fjordane har for øvrig hatt fritt skolevalg så lenge jeg kan huske. Ja, ikke sant? Og det er jo en annen... Vi kan bare ta den... Altså, nå så vi jo forskerne her da, at fritt skolevalg faktisk bidro til å styrke de etniske... Men vi snakker om fritt skolevalg på videregående, eller snakker om det på barneskolenivå? Ungdom, ja, det var vel grunnskolenivå. Men det er jo litt... Fritt skolevalg bidrar til å styrke de etniske og sosiale skillelinjene. Men der så... er det også sånn, for hvis noen bor i et område der du ikke har lyst til at barnet skal gå på skole, så er jo spørsmålet, hvis du ikke hadde fått lov til å velge en annen skole, hadde du fortsatt å bli boende der, eller hadde du flyttet? Altså, du, i Oslo har du brune og hvite skoler, uansett om folk får velge eller ikke. Og her vil jo alltid... Altså, vi har jo masse dilemma i den skolepolitikken. For det er klart, vi ønsker å rette opp systemulikheter. Men jeg er også opptatt av at 15-åringer skal få lov til å bestemme da, hvor de selv skal få utdanningen sin. Og da blir det liksom to hensyn som krasjer mot hverandre. Og da mener jeg at valgfrihet for den enkelte er såpass viktig. La oss bare parkere det med fri skolevalg når vi ser forskerne her. Altså, er det løsning? Altså, et grunnleggende premiss for at vi det hele tatt kan ha en politisk debatt om dette, er jo at vi styrer dette politisk. At vi eier skolene selv, vi finansierer det, vi bruker ressursene på det. Så det er jo liksom litt søkt, og på den ene siden mener at det bare kan privatiseres, og det er ikke så farlig, det er bare fint. Og på den andre siden mener at ja, det er veldig viktig at skolen bidrar til å utjevne sosiale forskjeller. Det er en motsetning. Og jeg mener helt alvorlig at det aller viktigste vi gjør egentlig for dette landets fremtid er å ha et utdanningssystem hvor vi sørger for at alle unger opplever å være inkludert, hvor de leker og lærer sammen, hvor alle kan lykkes. Og for at det skal være i det hele tatt en del av den politiske diskusjonen, så er jo premisset at de kan styres politisk. Så når vi, i Norge så er det sånn i dag at finansieringssystemet, i det en elev går fra en offentlig skole og begynner en privatskole, så tar vedkommende med seg 8 av 10 kroner over til privatskole. Det kan være rimelig, tenker vi, fordi da flytter eleven på seg. Tilbake står jo da en mer utarmet offentlig skole. Foreldrene betaler nesten 300 000 for et grunnskoleløp for at et barn flytter på seg. Enda dette er jo egentlig allerede finansiert over skatteseddelen, og det utløser penger over statsbudsjettet. Så det er liksom trippel finansiering av privatskolene, mens den offentlige skolen mister penger. Og da er det jo ikke noe poeng å komme i debatt i Arendal og snakke om hva skal vi gjøre for å utjevne sosiale forskjeller, når den borgerlige regjeringen i 8 år sørget for at dette er den måten vi flytter mest penger egentlig innenfor utdanningssektoren, fra de offentlige skolene til de private. Så sa jo forskeren også til dette da med fritt skolevalg, at noe av det som bidrar til forskjeller, det er punkt 1, fri skolevalg. Punkt 2, at elevene deles tidlig. Det betyr jo egentlig at jo tidligere eleven er utsatt for fritt skolevalg, jo mer forsterkes forskjellene. Og da mener jeg jo for det første at det er riktig, sånn som det er i dag, at avgjørelsen om inntakssystem tar nærmest mulig ungene i kommunen og fylket. Men jeg mener også det er viktig og hele veien har fokus på å dempe konkurransen. For konkurranse har det med ved seg at det skaper vinnere, og det skaper tapere. Og i norsk skole skal alle unger være vinnere. Freddy Øvstegård fra SV, vi må... Freddy Øvstegård fra SV, vi må slippe til deg også nå på hva du synes er det viktigste grepet skolen kan gjøre nettopp for å bidra til å utviske sosiale forskjeller. Altså, for det første så er det viktig å anerkjenne at den norske offentlige fellesskolen i seg selv er jo noe som utjevner forskjeller. Og det tenker jeg er viktig å forsvare. Og da er det også... Men da tenker du skolen som samfunnsinstitusjon, ja. Og ikke på en måte, lærerne som riktig, og individer? Riktig, og det er jo i forhold til alternativet som vi ser i mange andre land, hva slags modeller man kan ha for en skole. Noen i Norge møtes jo rørleggerdattera og advokatsønnen i samme klasserom. Ikke sant? Det er en kvalitet ved det norske samfunnet i seg selv, og det handler om forskjeller det også. Og så tror jeg det er viktig for denne diskusjonen å ikke utelukkende fokusere på, ikke sant, karakterresultatene. Fordi skolens formål er jo så utrolig mye bredere enn det som har vært på de foilene hittil nå. Det er jo det å danne elevene våre som demokratiske medborgere, det å delta, det å bli inkludert, og der igjen utjevner skolen forskjeller i seg selv, ikke sant? Men så er spørsmålet, er det da skolens oppgave å utjevne de gigantiske og altså, økende inntektsforskjellene vi har i det norske samfunnet? Nei. Ikke sant? For det kan det ikke. Men er det en oppgave for skolen, og på skolens områder, i så stor grad som mulig i hvert fall, prøve å utevne de mulighetene hver elev får, fordi vi vet at de kortene er ikke rettferdig fordelt i utgangspunktet? Ja. Og vanskeligere enn det trenger det egentlig ikke å være, og da har vi jo også en rekke politiske veivalg som vi kan ta opp langs den modellen jeg har satt opp nå, og spørre, bidrar det til økte forskjeller eller mindre forskjeller? Og jeg vil nok påstå at hadde den forrige regjeringen og Guri Melby fått gjennomført
sin karakterbasert opptakstvang til alle fylker, så ville det vært det største forskjellsdrivende politiske tiltaket på mange, mange år i norsk skole. Heldigvis så ble det et annet flertall ved valget i fjor, sånn at vi fikk stanset det, for det hadde fått veldig store konsekvenser, og det viser jo forskningen også. Og du hadde rasert skolen, Guri? Ja, så mye makt har faktisk en kunnskapsminister, tror jeg. Men altså, jeg synes at kunnskapsministeren bør holde seg litt høyere enn å debattere mot stråmenn, for det å fremstille som at det, vi ønsker en sånn massiv privatisering, og at vi ikke ønsker styringen helt, at alle skal få gå på den skolen de vil, det tror jeg ingen partier i Norge går til valg på. Det er ingen som har tatt til ord for fritt skolevalg før videregående skole, egentlig. Det er det vi diskuterer, om du skal få lov å velge hvilken skole du skal gå på når du 15, samtidig som du også får lov til å velge hvilke fag du skal ta, for eksempel. I dag så er det altså sånn at i de fylkene som ikke har fritt skolevalg, så får du lov til å velge om du skal gå yrkesfag eller studieforberedende, men ikke akkurat hvilken skole du skal gjøre det på. Så det å karikere det som en sånn himmelvid forskjell, det synes jeg er veldig feil. Og det er heller ingen som har gått til valg på at det skal ha en sånn massiv privatisering. Men det vi har vært mer liberal på er jo hva som skal være grunnlaget for å få lov til å starte en friskole. For eksempel at det kan være et pedagogisk grunnlag, like mye som et religiøst grunnlag, for eksempel. Det har gjort at mange grendeskoler har kanskje følt at det var lettere å starte opp en friskole når de slapp å kalle seg Montessori eller Steiner, men heller kan si at vi satser på det og det faglige profilen, for eksempel. Vi har også fått, jeg mener, skoler som bidrar positivt til mangfoldet, og som bidrar til å gi flere like muligheter. For eksempel skoler som da satser på en realfagsprofil eller en idrettsprofil. Og jeg synes likevel, altså, det å konkludere med at fritt skolevalg alltid vil skape mer forskjeller, det er en påstand som jeg ikke ser at det går an å finne dekning i forskning. Vi har ganske mange av fylka, sånn som Sogn og Fjordane for eksempel, som har hatt fritt skolevalg all den tid. Og forskeren snakket om grunnskolen, altså bare for å ha det helt klart, Guri. Ja, ikke sant? Og det er noe helt annet. Og jeg synes også at Oslo er i særklasse veldig annerledes enn veldig mange andre deler av landet vårt. For det første så er det mye større sosiale forskjeller. Utfordringen vår er jo at de forskjellene også følger folks bomønster. Så dersom vi ikke har fritt skolevalg, så vil det likevel bli ganske store forskjeller på skolene. Du vil ha skoler i området der mange med høy inntekt bor, som har en helt annen profil enn skoler i området der mange med lav inntekt. Og samtidig så synes jeg at Oslo vil være det fylket der det vil være rarest å nekte folk å velge å dra til en annen skole som er 200 meter lenger bort, på grunn av de korte geografiske avstandene. Så det å si at fri skolevalg er det samme over hele landet, det blir helt feil, og derfor så la vi oss opp til en differensiert modell, der fylkene kunne for eksempel velge å lage inntaktssoner, og dermed utjenne noen av de ulempene en sånn modell har. Ja, og nærskoleprinsippet er hun sa heller ikke at nærskoleprinsippet er gjeldende over hele landet, men Steffen, kom en kommentar til det. Ja, for at nå synes jeg du prøver å pynte litt på det dere faktisk foreslo, fordi at dere ville jo at alle skulle ha fritt skolevalg, og så kunne man velge liksom, å dele det inn i fylkene sånn som man ville. Men dere fikk massiv motbør i høringen, og det er ikke uten grunn. Vi vet veldig godt hva dette kan føre til. Og du sier jo også selv at det er geografiske forskjeller her, og faktorer rundt som gjør at man må tenke kanskje litt ulikt rundt omkring i landet. Så det der var et dårlig forslag. Men det jeg lurer litt på, det er jo hva vi egentlig snakker om her, for det, sosial utjevning høres jo veldig greit ut, hvem er mot liksom, men hva snakker vi om? Snakker vi om at elevene skal ha likere utdanningsnivå, at vi skal ha mindre økonomiske forskjeller, at vi skal ha mindre helseforskjeller, at vi skal ha likere grad av samfunnsdeltagelse, og hvis dere tenker ned på det nivået der, da begynner det å bli komplisert. Og så hører jeg at når jeg snakker nå, så høres det ut som jeg er uambisiøs og litt sånn der tafatt i holdningen på at nei, vi skal ikke gjøre noe. Det skal vel ikke være noe å skylde deg for. Mulig, ja. Liksom. Det er ikke sånn tenkt. Og jeg mener at vi kan starte med de tingene vi vet virker for alle. I dag så går det elever inn i norske skoler der hvor alle lærerne på skolen har lærerutdanning. Mens andre steder i dette landet så går elever inn på skole hvor over 40% ikke engang har lærerutdanning av de som underviser. Det er klart, da har du ikke mulighet til å gi god opplæring til alle. Og vi kan da begynne der, når vi vet at læreren er den viktigste innsatsfaktoren i norsk utdanning. Jeg skal ta opp den tråden etterpå, men jeg bør slippe til deg, Shazia Majid, politisk kommentator i VG. Ikke sant? Da du, altså i forhold til
la oss holde oss litt med de sosiale forskjellene. Og du, da du begynte på skolen i din tid, barneskolen, så kom du fra det som vi i dag omtaler som en ressurssvak familie. Og hvordan opplevde du å bli tatt vare på i skolen den gang? Dette var jo da naturlig nok før 1997. Jeg er jo et eksempel på at den norske fellesskolen fungerer. Og at den har gjort det også veldig godt før 1997. Og de endringene vi har hatt, og målstyring og alt. Og så vil jeg si til Steffen at jeg kan forstå at det er en overveldende oppgave å få i fanget. Men jeg kan også fortelle deg at skolen leverer hver eneste dag i Oslo, særlig. Oslo er på en måte lakmustesten for norsk fellesskole. Vi har store utfordringer, men samtidig så vi gjør mye bra, men det er mye vi har tapt. Og det jeg er opptatt av, hvis man ser veldig stort på dette her, da, vi snakker mye om utdannelse, om målbare resultater. Jeg er veldig opptatt av skolens oppgave i dannelsen, av slike som meg, barn av innvandrere særlig, men alle som kommer fra ressurssvake familier. For meg så var det sånn at jeg hadde ikke den berømte bokhylla med mange norske bøker. Og sånn er det for mange flere barn i dag. Så når vi tar vekk noe for å gi plass til mer pugging på norsk og nasjonale prøver, så tar du vekk særlig innvandrerbarnas mulighet til å skaffe seg den dannelsen og det innblikket i den norske folkesjela som vi bare kan få gjennom den norske skolen. Så vi ser veldig smalt på det noen ganger, føler jeg, hva skolens betydning er. Jeg vet ikke om det er mange som fikk med seg denne debatten om norsk nok. Altså ungdommer som ikke vil være norsk. Og det er alvoret når vi mislykkes på det, altså fra barns ben av. Skolens oppgave er å utdanne meg, men også å lære meg medborgerskap og bygge tillit mellom borgere. Og det får vi ikke bare gjennom å lese og skrive til karakter 5 og 6. Dette handler om å få hendene ned i jorda og plukke de potetene på den skolehagen som jeg hadde på Rommen skole. Og hva synes du er... Og hva synes du er den største forskjellen fra da du selv gikk på skole, og når du altså, ser på barna, dine egne barn som i dag går på skole? Altså, er det en stor forskjell? Det er en vond forskjell. Og det er hvor bundet læreren er. Læreren er ikke fri i klasserommet. Jeg har to gode lærere som Bjørn Engebretsen og Else Marie Hoffebakk, som jeg hadde på Rommen skole. Når de låste døra til klasserommet, så var de frie. Og det er noe jeg har spurt Bjørn Engebretsen om i ettertid for noen år siden. Fordi jeg husker ham så godt, for han var så avgjørende. For en jente som meg, som hadde mamma og pappa, som ikke snakket noe særlig med norsk. Og så kommer vi fra en fattig innvandrerfamilie. Og han brukte de metodene han fant riktig. Og han så meg, og det man tenker veldig ofte er, men du ser ikke, du får ikke med deg ting, så lenge du ikke har det på papiret som er registrert en eller annen plass. Men vi undervurderer lærerne, da. Det så jeg veldig tydelig med barna mine da. Og læreren har ikke den tiden har de ikke i dag. De har ikke tid. Til SV her, ikke sant? Altså, det er noe med at altså, lærerrollen, den fylles jo opp. Hva tenker du kan gjøres? Altså, er det for mye? Tillitsreformen er et stikkord som vi skal innom så vidt her også, som SV synes er en god idé, nettopp at lærerne skal få mer tid til å være lærer, og mindre tid til på skjemautfylling og tester, og i det hele tatt, som vi også hører kommentatoren i VG etterlyst her, mer tid til elevene. Og hva er det viktigste grepet her?
Ja, nei, der du helt inne på. Det var jeg veldig enig i det Majid sier. For det første så må vi sørge for at det nok lærere som kvalifiserte med lærerutdanning. Og den kampen står vi jo midt i nå. Det det aller viktigste for nesten uansett hva spørsmålet om norsk skole. Ikke sant? Den situasjonen vi har i dag, hvor så mange av undervisningstimene våre foregår med en person i klasserommet som ikke har godkjent lærerutdanning. Ikke sant? Det den største utfordringen. Det det vi må løse aller først. Og så handler det om, sånn som du sier, Erik, at læreren må få tid, tillit og lov til å være lærer. Og da kommer vi jo inn i den store dreiningen av norsk skolepolitikk, som særlig også forskeren fra NTNU var inne på her i stad, fra en fellesskole hvor man har hatt den tilliten til læreren, over til en prestasjonsskole, en konkurranseskole, hvor også lærerne bruker stadig mer tid på å fylle ut skjemaer og preppe elevene på de nasjonale prøvene, på testing, og det feil vei å gå. Vi ser at det fører til økte forskjeller, og så ser vi at det fører til dårligere psykisk helse for eleven. Det noe av det jeg synes mest illevarslende. Det jo å se på ungdataundersøkelsene, og se hva det her karakterpresset, konkurransejaget, gjør med elevene våre. Det har ikke ført til en utjevning, det har bare ført til dårligere psykisk helse, og det å da la læreren få tid og tillit til å være lærer, det kanskje det viktigste grepet vi kan gjøre i tillegg til å sørge for at det nok. Dette testregimet, ja. Margaret, dette testregimet... ja, noen kaller det det. Ikke sant? En tillitsreform? Kan det være en løsning på det? At læreren skal få mer tid til å være lærer? Ser du det poenget? Jeg jo veldig spent på hva den tillitsreformen skal inneholde. Jeg må jo si det prisverdig å sitte 8 år i opposisjon og ikke klare å koke ut noen løsninger. En reverserer lærerspesialistordningen. En sier nei, men vi har tenkt å komme med noe. Og det jo det jeg slider jo litt med å finne retningen til kunnskapsministeren, for han begynner å snakke om friskoler. Den store andelen norske elever går i den offentlige skolen. Der flere elever som nå til stede, der flere elever som fullfører. Tallene går i riktig retning. Så snakker vi jo ingenting om Oslo-skolen som har vært utskjelt og hyllet, men forskning nå både fra SSB med Kirkebøen og Mari Rege med Universitetet i Stavanger har jo sagt at Oslo-skolen klarte å løfte elever, både de med gode og dårligere forutsetninger. Og det snakker vi ingenting om. Regjeringen har ingen plan for hva de skal gjøre videre. De prioriterer de store pengene på SFO til alle. Vi snakker om det målrettet jo med. Det jo et eksempel. Så hvor retningen for friskoler som du under snakker om så mye? Sannheten at Norsk Restaurantskole i Oslo, som en privat yrkesfaglig skole, 95% fullføringsgrad mot 50% i det offentlige. Skal vi da si at nei, denne type skoler vil vi ikke ha? Samme med Campus Blå i Brønnøysund. Null frafall de første 3 årene. Fylkeskommunen klarte ikke å etablere denne skolen i løpet av 3 år. Så bruk litt mindre tid på friskoledebatten, for det en liten andel. Men vi vil ha de. Men den offentlige skolen, hva skal dere gjøre der? Jeg har ikke sagt friskole en dag i mitt liv. Det heter privatskole, fordi det private skoler, så ingen fare. Jeg skal ikke snakke om friskoler. Men jeg veldig glad du tar opp Oslo Restaurantskole som eksempel. For det jo lett å være høyrepolitiker og si på denne privatskolen fullfører 95%. Men det ganske dristig å gjøre det etter den gjennomgangen vi hadde her. For hvem de elevene da? Det jo elever som har råd til å betale for å gå på den skolen. Og hvor kommer de fra? Familier med høyere utdanning. Så liksom, dere må jo følge litt med dere også. Hvis målet at skolen ikke skal bidra noen ting til sosial utjening, så mener jeg det helt nobelt å stå for at vi privatiserer skolen. Men du kan ikke liksom gjøre begge deler på en gang, og det det du holder på med nå, og det ikke foredelig. En kort kommentar til Margaret. Du skal få fortsette etterpå, bare kort kommentar. Det hadde vært interessant å høre kunnskapsministeren si hva som forskjellen på en privatskole og en privatskole, eller en friskole som statsfinansiert, for staten betaler mestparten av den. Norsk restaurantskole koster rett i overkant av 2000 kroner i måneden. Mener du da at en SFO-plass og barnehageplass også usosialt? Altså, jeg kan ikke begripe hvorfor det så viktig at det private tilbydere som skal stå for dette. Hvorfor kan ikke engang Høyre være enige om at utdanning det så viktig, at det finansierer vi sammen, vi beslutter det sammen, vi eier det sammen, vi drifter det sammen, fordi det enormt viktig. Og det at noen vil gå på restaurantskole, det må de veldig gjerne gjøre, men det finnes ingen grunn til at det skal være privat. Og jeg har forklart allerede en gang hvorfor det dyrt, både for foreldrene, for kommunene og for staten. Så den tar vi en gang til. Med tillitsreformen skal vi nå, tiden løper her, stikkord på tillitsreformen som noen synes sånn vishy.
27 år siden, ikke sant? Altså foreløpig, vi vet ikke så mye. Hva skal du gjøre for at læreren skal få mer tid til å være lærer? Jeg synes det litt vanskelig at hun sier at jeg liksom ikke svarer og utydelig, og så ber du meg svare på noe annet enn det okay, men da, svar, ja, ok, svar ut da. Svar ut da. Men du, dere bestemme dere? Du begynte på hele ja. Regnestykket igjen på friskoler, og ja. Det har vi ikke tid til. Poenget privatskoler. Du skal få svar på tillitsreformen. Bare si det til SFO. Da vi begynte å etablere skoler i dette landet, så var det ikke sånn at begge foreldrene var i jobb. Det er de i dag, og derfor mener jeg at billigere SFO er enormt viktig for at alle barn, som Shazia også omtaler på en veldig fin måte hvordan det kan komme til uttrykk, får delta i SFO. Fordi det er sånn i dag at når det ringer ut etter siste time, så er det masse første, andre, tredje, fjerde klassinger som går hjem fordi de ikke har råd til å delta. Og selvfølgelig er det viktig for en inkluderende fellesskole som utjevner forskjeller mellom folk, at flere får anledning til å delta i SFO. Og til barnehagepris så mener jeg at det er et paradoks vi alle bør tenke gjennom. At vi bruker mer penger jo eldre elevene blir. I dag så bruker vi minst ressurser på kanskje de viktigste årene, nemlig årene i barnehage. Det koster mer for familiene, kompetansen blant de ansatte er lavere, og vi bruker færre ressurser på det. Så noe av det viktigste vi kan gjøre for å komme et steg videre i å utjevne forskjeller mellom folk, det er jo å sørge for at flere går i barnehage, flere begynner litt tidligere, og at kvaliteten i barnehagene går opp. Så jeg mener jo det å jobbe med barnehagepris og SFO-pris er midt i kjernen av det dette handler om. Og så til tillitsreform. Hvordan skal det gjøre jobben til lærerne lettere? Altså, hele poenget, og det Margaret elsker å karikere dette, men noe av poenget med tillitsreform er at jeg skal jo ikke ringe til Steffen og si sånn ser tillitsreformen ut. Vi skal jo sette oss ned på den enkelte skole i den enkelte kommune og finne ut hva skal til for at den enkelte ansatte opplever å ha mer tillit til å utøve sitt fag. Og da tror jeg for eksempel dette med tester, detaljstyring, dokumentasjon, hvor mange prøver legger kommunene på i tillegg til det som finnes av nasjonale prøver, og sånn, er i kjernen av det. For alt det binder tid. Det tar muligheten vekk fra å utøve pedagogens viktigste oppgave, nemlig å være sammen med ungene, lære de det de skal. Og jeg mener at det er noe av det en tillitsreform skal svare på. Også hva som skal vekk fra klasserommene, sånn at læreren opplever å ha mer tillit. Og selv som tidligere kunnskapsminister, Guri, så ser du, altså det har vært en utvikling her på byråkrati på lærerværelset. Som går utover hvordan man kan ta seg elevene? Ja, det har vært en utvikling på byråkrati i alle sektorer, tror jeg. Og det som er, hva som er liksom det styrende på det, synes jeg er liksom vanskelig å definere. Og Freddy sa at ja, nå har vi fått ungdom har dårligere psykisk helse, det er skolen sin feil og karakterpresset i skolen sin feil. Jeg tror i likhet med alle de andre problemstillingene vi diskuterer her, så er det veldig sammensatt, og det handler om veldig mange faktorer. Det har jeg bare lyst til å si, altså Tonje Brenna sa at hvorfor er det så viktig at private skal få drive skoler? Jeg har lyst til å snu på det og si hvorfor er det helt feil at private skal få lov til å starte opp og starte noen nye initiativ. Altså, jeg var i Kirkenes her, de var fortvilet for at nå mistet de den eneste internasjonale skolen de hadde, for det var et offentlig tilbud, ikke sant? Og da mener jeg det bør være mulig da, hvis de sier, ja, men du, vi har lyst til å starte opp et selv. Og det bør være mulig, men så har jeg lyst til å si det at det viktigste vi gjorde da vi satt i regjering, det var verken å sørge for at det ble flere private skoler, eller fri skolevalg. Det viktigste vi gjorde var å sørge for at nesten 50 000 barn fikk i praksis gratis barnehage, gjennom at vi senket prisen drastisk for dem med lavest inntekt. Jeg tror det er mye mer effektivt enn at du senker det med et par hundre lapper for sånne som meg. Og det neste viktigste vi gjorde, som kanskje Steffen vil mene er det aller viktigste, var at vi brukte milliarder hvert eneste år på å heve lærerne sin kompetanse. Den satsingen ber jeg på mine knær om at dagens regjering fortsetter med. Selv om de vil senke kompetansekravene til lærere, så håper jeg at de fortsetter med det massive kompetanseløftet. Men jeg har bare lyst til å si et par ting, fordi det virker som det er ganske stor enighet blant forskerne om at stor grad av privatisering av skolesektoren bidrar til segregering, og at det bidrar til sosial ulikhet. Og jeg tror også at fritt skolevalg i en ekstrem form bidrar til det samme. Det jeg har lyst til å løfte fram, det er at noe av det vi snakker om her, det er resultater som er målbare. Mm. Og fortellingen til Majid handler jo om alt annet, og hvor utrolig viktig det er for ikke bare henne, men for alle elever. Og det er egentlig litt fristende å spørre politikerne om, hadde du turt å stå i stormen som kom, hvis skoleresultatene målt gikk ned, men elevene trivdes mer og lykkes bedre i sine livsprosjekter? For det er faktisk mulig å se to sånne utviklinger på en gang. Og jeg forstår det politiske trykket der å stå i at resultatene går ned, men de sier bare noe om en liten del av det vi gjør. Det aller viktigste, det er de historiene som Majid kom med. Vi har to minutter igjen her.
veldig, hvis dere har sånn 10 sekunder svar på trivsel versus resultater, begynner med deg, Esra. Ja. Jeg vil si ja på, det, på den utfordringen, og det var det jeg mente når jeg sa i stater, altså elevene selv i ungdataundersøkelsen peker på prestasjonspress som årsaken i skolen, også karakterjaget der, i skolen til sin dårlig psykiske helse. Så klart det har noe med skolen å gjøre. Så ja, en skole som er mer praktisk, er mer variert. Vi har ikke rukket å snakke så mye om skolens innhold dessverre i denne debatten, det skulle vi gjerne gjort, fordi der er det mye å gjøre, som faktisk ser hele eleven og tar på alvor det breie formålet og de breie gode verdiene som står i skolens, altså i læreplanens overordnede del, ikke sant? Der har vi poenget med hele den debatten. Ja, altså fagfornyelsen lagt rette for mer praktisk utforskende læring. Vi skulle snakket masse om ungdomsskolereformen, men jeg tror de som har fulgt skolefeltet i stund, det har ikke jeg, men jeg har lest meg litt opp, og når jeg leser om den debatten som var om kampen om kunnskapsskolen, de tingene som vi har diskutert da, er jo akkurat det samme vi diskuterer i dag. Og i 2006 så sa Anniken Huitfeldt at vi har nedprioritert betydningen av kunnskap. Djupedal sa noenlunde på samme tid at vi har nok også gjort noen feil. Grunnleggende ferdigheter er viktig. Og det må vi jo aldri glemme, at det er en direkte sammenheng mellom grunnleggende ferdigheter og motivasjon og trivsel. Og dette her, det er jo ikke bare målingen som gjør det, men det er jo investeringen i lærere, at de får kompetanseheving, det er ledelse, det er samarbeid mellom ledelsesnivåene. For dette her går ikke på enkeltindivider, men det går på at skolen er en lærende organisasjon som fylles med mange element. Men vi må prioritere, og når AP prioriterer SFO til alle, så koster det penger, og det er penger som ikke går til investering i lærerne. Men kan ikke jeg bare få kommentere det, for det, nå kommer denne fremstillingen om at Høyre innførte kunnskapsskolen. Kunnskapsskolen, hva er det? Vi kaller det ikke sykehus for helsesykehus. Altså, skole er skole, og det er ingen som har innført noe. Det som er innført, det er et prøveregime. Det er det som egentlig har vært nytt i norsk skole. Og man kan godt si at det er ikke så mange nasjonale prøver, og ikke så mange PISA-prøver, men de har gjort noe med lærerne. De rapporterer selv at det fører til at de endrer undervisningen på en måte som jeg også tror gagner noen typer elever, og som direkte er på å gå på bekostning av andre typer elever. Jeg synes at dere skal ta det der litt på alvor. Ta et oppgjør med den forestillingen vi har hatt nå i 20 år, om at hvis vi tester og kartlegger, så vil vi vite mer, og da kan vi gjøre de riktige tingene. Lærerne er jo de som tester aller mest. Det går an å ha to tanker i hodet på en gang, Tony, som Steffen sier her. Og spørsmålet Steffen stiller er, vil du vært villig til å stå i at resultatene ble svakere hvis trivselen gikk opp? Tenk om det motsatte skjer. Tenk om vi lærer bedre fordi vi trives bedre. Det gleder jeg meg veldig til å diskutere videre, og jeg tror, Steffen, at vi er helt avhengige av å ha deg og dine kollegaer ombord for å diskutere hvordan skolen kan bli enda bedre enn den er i dag, og liksom, det høres kanskje litt plumpt ut, men jeg mener vi etter denne runden da, skylder en stor takk til alle de som står i klasserommet hver eneste dag og gjør alt de kan for barna våre, for nå blir jo denne debatten litt karikert, men vi ser dere og vi vet at det er liksom ikke så svart ut som det vi kanskje fremstiller det som. Guri? Jeg mener norsk skole er veldig bra. Jeg gikk selv på grunnskolen på 80-tallet. Jeg er ikke i tvil om at den skolen min sønn begynner på i neste uke er mye bedre enn den skolen jeg gikk på. De er mye flinkere til å se at elever har ulike behov, og de er også flinkere til å sørge for at elever lærer det de trenger. Men de har en mye vanskeligere oppgave enn det de hadde før, og det må vi anerkjenne, og det må vi også backe opp om. Men det å sette opp som motsetning, trivsel og læring, det vet jo alle at det funker ikke. Du lærer ikke hvis du ikke trives, og du trives ikke hvis du ikke lærer. Shazia Majid, altså hvis du hører... Altså, hører politikeren her nå, ikke sant? Altså, det er jo helt på tampen, veldig kort til slutt, det er jo liksom litt sånn klare fronter i forhold til hva man skal prioritere. Altså hvis du vil løfte de fattige innvandrerbarna, så prioriterer du ikke skolen, og du begrenser det frie skolevalget. Hvor fritt er det frie skolevalget i Oslo? Det er spørsmålet. Og så er jeg ikke enig i at skolen har blitt mye bedre. Den har sikkert blitt noe bedre, men den skolen jeg kjenner, den har skapt meg her jeg står i dag. Og takk for det. Takk til alle som kom hit i Kulturhuset i dag. Årets utdanningsdebatt er over, og også tusen takk til panelet.